CGI har i en årrekke vært hovedleverandør av IT-plattform til Oslo-skolene. Plattformen har gitt et viktig bidrag til at Oslo kommune skal nå sitt mål om å frigjøre mer tid til pedagogisk utviklingsarbeid for lærerne og gi et større læringsutbytte for elevene. For å styrke satsingen på digitale arbeidsflater i undervisningen ble Microsoft Teams implementert for Oslo-skolene høsten 2019. I forkant av utrullingen utviklet CGI en løsning som gjør det enkelt for skolene å opprette og avslutte team for ulike klasser og arbeidsgrupper. I dagene etter koronautbruddet, da all undervisningen plutselig skulle foregå i digitale kanaler, eksploderte bruken. Det ble opprettet hele 10 000 nye team, og Oslo-skolene har nå over 86 000 aktive brukere på Teams. I dag er vi på Fyrstikkalléen videregående skole og skal snakke med lærer Knut Madsbakken. Jeg kom veldig raskt i gang med Teams, og det hadde nok litt å gjøre med at jeg hadde trent litt på forhånd. Og overgangen for elevene fra liksom andre plattformer også til Teams gikk kjempefort. Så kanskje den store fordelen vi har trukket ut av det er jo at nå har vi, i hvert fall her også, samlet all kommunikasjon med elevene ett sted. Vi opplevde jo som mange andre lærere at mange elever blomstret når jeg var hjemme, og så var det en del som vi mistet. Elever skriver e-post som chat, så med chattefunksjoner i Teams så har du faktisk en kommunikasjonsform de er fortrolig med. Så en-til-en kommunikasjon i Teams er en av de tingene som jeg virkelig har dratt med meg fra den koronanedstengningen, som jeg kommer til å fortsette å bruke nå. I altså, en neste generasjons skoleplattform for Oslo, så tenker jeg at vi får litt verktøy sånn som vi har det nå. Altså verktøy som gir meg muligheter som lærer å drive pedagogikken ikke sånn som jeg vil, og ikke verktøy som tvinge meg inn på en eller annen spesiell måte å tenke på.